Hei, og velkommen tilbake til Kartsenteret på Nasjonalbiblioteket. Jeg heter Anders Kvernberg, og en av tingene som vi får mye spørsmål om her, det er: har dere kart over byen min? Det er jo en ting som veldig mange ønsker seg, og helst så gamle kart som mulig, da. Og vi har jo veldig masse bykart. I samlingen vår generelt her, så har vi jo kart fra 1400- og 1500-tallet. Bykart er en mye nyere oppfinnelse enn det. Men jeg tenkte å kikke litt grann i dag på hvor gamle bykart finnes det. Når begynte man å lage det, og hvorfor? Her er det nest eldste kartet som finnes over Oslo. Det aller eldste ligger i København. Det nest eldste har vi her. Det er fra 1648. Og det er jo et eksempel på det at de største byene var jo kartlagt først, selvfølgelig Oslo, Bergen og Trondheim. Og hvis man ser på det her da, så er det jo ikke, jeg vet ikke om man ville kalt det et bykart i dag, fordi byene er jo tegnet veldig skissemessig. Det som er veldig detaljert og nøye tegnet, det er festninger. Og det var jo nettopp det som var poenget den gangen. Det er tegnet av en nederlandsk festningsingeniør som hette Isaac van Geelkerk, og som var hyret inn av kongen for å kartlegge og utbedre festningene i Norge. Det er jo også grunnen til at de eldste bykartene vi har i Norge er kart over festningsbyene. Det er ikke så mye kart over Oslo eller Kristiania, men det er kart over Akershus og Bergenhus og Fredriksten og de forskjellige festningene. Og sånn er det ganske mye av 1600- og 1700-tallet. Og en ting som er litt fascinerende med dem her er at de er jo ikke alltid, de kartene her viser sannsynligvis festningsanlegget som det var, men det var jo ikke alltid det gjorde det. Vel så ofte så er det et kart over festningen, ikke sånn den var, men sånn man hadde lyst til å bygge den. Og dermed så har du nok en helt fantasifulle tolkninger av og til i de gamle kartene, den gamle bykartene. Vi skal se på et eksempel her, som også er fra Kristiania. Det er fra 1700-tallet, og her har noen satt og drømt opp noen helt ville festningsanlegg som går langt utenfor byen og ville gjort den uinntagelig på størrelse med en stor festning i Sentral-Europa. Men det ville nok ha kostet veldig, veldig, veldig mange statsbudsjett å faktisk bygge det. Og det går igjen på veldig mange av de eldste bykartene. Man kjenner seg liksom litt grann igjen her og sånn, men så er det ofte noe som ikke stemmer. Det er fordi at de var egentlig ikke bykart, men planleggingskart, og ganske fabulerende planleggingskart. Men veldig mange av dem er jo også, altså den gangen så var det mye nærmere, en ingeniør og en kunstmaler var mye to mer overlappende yrker den gangen. De som skulle tegne plantegninger måtte ha utdanning i tegning og maling. Og noen av kartene fra den tiden her, det er et kart over Fredrikstad fra 1700-tallet, som er håndtegnet, er jo veldig vakre. Fantastisk kunstverk, egentlig. Men på den tiden så var det var få kategorier av kart, og det var også få eksemplarer. Dette er jo håndtegnet, det her er jo originalen som noen har stått og fargelagt med pensel. Og det viser jo også at de har vært tegnet for ett bestemt formål, for en bestemt bruk. Det har ikke vært noe vanlige folk hadde hengende i stua eller gikk og kjøpte på en bokhandel. Det har vært noe militære brukte til konkret planlegging. Det er på en måte to ting som må falle på plass for at man skal begynne med det vi forstår som bykart i dag. Det er behovet, og det er kompetansen. Og på den tiden her så var det veldig få som kunne å tegne kart i Norge. Vi vet ikke egentlig hvor mange det var, men kanskje noen 100 personer. Og alle sammen var tilknyttet militære.
utover 1800-tallet så er det stadig flere, altså befolkningen vokser. Fra 1814 så blir militær utdanning og dermed også karttegning pålagt for offiserer. Og etter hvert utover 1800-tallet så begynner det å dukke opp en masse folk som har lært seg karttegning i førstegangstjenesten for eksempel, og så går ut i arbeidslivet og i det sivile og jobber med landmåling, oppmåling og karttegning. Og da begynner det å bli begynner kartet å bli mer enn en masse produsert forbruksvare som folk kjøper på en bokhandel og for å gå på tur på fjellet, for eksempel. Og det kompetansen, det andre behovet. På samme tid, så, altså når industrialiseringen begynner, veldig mange folk begynner å flytte inn til storbyene, så oppstår det et behov i de forskjellige bystyrene og kommunestyrene for planregulering, for å bygge ut nye bydeler systematisk. Og da må man ha bykart. Og da er det snakk om bykart i moderne forstand. Og en av dem som var foregangsmannen i det arbeidet, det var en oppmålingsingeniør som hette Nikolai Krom, eller NS Krom. Han hadde lært seg landmåling i militæret, og han var en entreprenør, han grunnla et firma, og han var litt sånn oppfinner. Han fant blant annet opp en ny type landmålingsutstyr, da, et nivelleringsutstyr som gjorde det enklere, som han patenterte. Og til slutt så gjorde han en business ut av å reise rundt til forskjellige byer og tilby å måle dem opp. Og de kromkartene er de første liksom, moderne bykartene, sånn vi forstår dem i dag. Da. Her er et eksempel fra slutten av 1800-tallet. Kart over Hamar fra 1894. Og det her er sånn vi ser et bykart i dag, og sånn du ser det egentlig. Det her er den stilen som du finner nå hvis du bruker Google Maps i dag. Med husene og gatenavnene på rekke, og altså den fysiske byen beregnet for bruken av byen. Generelt tegnet, sånn at både en byplanlegger og en vanlig turist på tur vil kunne på en måte kjenne seg igjen i kartet og kunne lese det kartet. Og da har det blitt et universelt kartspråk da, på slutten av 1800-tallet. Og den forståelsen av et kart og den forståelsen av en by ble jo senere og videreutviklet til man kom inn i, jeg har et eksempel her, et kart over Bergen fra 20-tallet, et turistkart. Dette er masseprodusert kommersielt kart som de solgte på togstasjonene, på bokhandlene og sånn. Og her er vi godt inne i den tradisjonen som fortsatt finnes i dag. Det kartet her, det er fra 1920-tallet, men det har veldig mye til felles med Google Maps egentlig. Med en 3D-visualisering av de viktigste bygningene og en markering av det som leseren, eller i hvert fall det som man tror da, leseren er ute etter. Og et søkesystem på siden, der gatenavnene er parret opp med et rutenett med navn og bokstaver. Og det er den kartforståelsen vi fortsatt befinner oss i dag. Selv om kartene i dag er digitale, så er det grunnideen fremdeles.